I sitt rike dikteliv har Mikkjel Fønhus vært en av våre fremste tradisjonsbærere. Gjennom hans bøker er mange sagn blitt bevart for ettertida. Sagnet om Langbærlotten, som for det meste blir spilt på Langleik, er ett av dem. Langebærlotten, den har navnet sitt etter et berg i heimbygden min, Bagn i Valdres. På baksida der, innover åsen, er det noe setre. Det var en gang en småjente helst, som ville seg borte sammen med den verste bror sin. Det var sent på sommeren, mørk og kalde nita. Hun greide til slutt ikke gå lenger, så sette seg bak Langeberg med den vesle bror sin på fanget. Da grålysingen kom, så da var den vesle bror hennes død, men hun hadde hørt at det spilte på fele borti berget tett ved. Det var en låt som var spilt, og den låten kom til hukse.